Jeg heter Bjørn Kowalski Hansen, er kunstner, bosatt i Oslo, og har gjort tre store utsmykningsarbeider til nye Manglerud aktivitetshus og bad. Invitasjonen til konkurransen den kom under pandemien, og dette arbeidet heter Alt blir bra. Og det henspiller litt på alle disse tegningene som barna lagde i vinduene med regnbue hvor alt står «Alt blir bra». Og når jeg var på befaring her for å finne et mulig utgangspunkt til arbeidet til det nye badet, så falt jeg for et arbeid som hang i den gamle aulaen inne på Manglerud skole. Inne på Manglerud skole så har Leif Henstad, tidligere grafisk designer og maler, et veldig fint arbeid. Sånn abstrakt geometrisk, hvor jeg da hentet formene i det arbeidet som er klippet ut i biter. Og så prøvde jeg da å sette sammen bitene til noe som var i tiden akkurat da, som alle på en måte tok og følte på. Og det var dette her med at alle satt inne og det var pandemi. Og så etter hvert så ble alle disse bitene i dette Henstads arbeid, de ble Alt blir bra. Det er ikke så viktig at folk ser akkurat det. Jeg synes jo at det fungerer som en opplevelse i form og farge. Men jeg synes det er fint at det ligger en liten sånn hemmelig beskjed der i bunn. Arbeidet på Manglerud er todelt. Du har Alt blir bra, veggmaleriet inni hovedinngangen til badet. Og den andre er dedikert gitarrist og låtskriver Marius Müller. Han vokste opp på Manglerud, og derfor synes jeg det var ekstra fint å kunne gi han på en måte en liten hommage. Så det har han fått gjennom et kumlokk som er spesiallaget for han, og en mixtape hugget ut i elvdalsgranitt, som fungerer som en bergensk blå stein eller et møtepunkt om du vil. Kumlokket har hentet inspirasjon fra Are You Experienced-plater til Jimi Hendrix. Historien vil ha det til at det var derfor Müller begynte å spille gitar i utgangspunktet. At han var på sommerferie med familien sin og ble introdusert til Are You Experienced-plater Jimi Hendrix. Og da tenkte jeg som gammel grafisk designer at er det ikke en sånn morsom typografi der som man kan jobbe med? Så da hentet jeg ut denne, og så bygde jeg kumlokket opp rundt denne typografien. Og så er dette her med kassetten, mediumet, en kassett. Jeg husker fra da jeg vokste opp, så var det på en måte, det var første gang jeg kunne få lov å lage noe alene. Altså det var ikke noe jeg kjøpte i butikken, men det var sånn at jeg kunne sitte denne kassetten inni radioen, eller kassettspilleren, og så kunne jeg liksom velge alle sangene fra radioen som jeg ville høre. Etter utsmykningen var ferdig åpnet i fjor høst, så fant vi ut at vi hadde en ekstra vegg ved siden av badet. Den er rett ved siden av fritidsklubben, så da tenkte vi sammen med Oslo kommune at kanskje vi kan få til en workshop her, hvor brukerne av fritidsklubben får sette opp et veggmaleri i samarbeid med meg. Og det jeg trenger dere til, det er å gjøre det veggmaleriet ferdig, for det er denne muren her ute. Eller hvis dere vil bruke noen av de samme som er i trappen, gjør dere bare sånn. Blyant. Tegne rundt. Så det er jo én ting dere kan gjøre. Dere kan skrive noe. Kanskje dere kan klippe ut biter og skrive Manglerud. Kanskje litt av det og litt av ditt og litt av ditt. Og så limer vi det sammen, og så blir det et arbeid her ute som vi skal male om et par uker. Da har vi en M. Den er ganske cool. Sånn. Og så kan du prøve å lage en A. Da har vi en A. Og så kan du bare finne på et eller annet. Gud, det der skal bli meningen at det skal være en M for Manglerud.